Vi er noen muntre dører som kom. Normalt så tar de bil til byen, men nå i år, som kommunen er 200 år, så tar de hest til torgs. En tur som tar nesten 3 dager. Neste dag venter riksveien langs Balsfjord. Ennå er det 7 mil til byen. Dette er hovedveien inn til Tromsø, og den er ingen spøk i omskiftelig desembervær. Så dårlig sparkføre. Ja, det er det. Ja, kjempeflott, ja. Kan dere ikke komme en gang til, ja. Ja, det var fint. Nå får vi fra andre siden. Oi, sånn. Ja, nå er det fôr. Mat og fôr. Lassene av medbrakt potet, lefse og soplimer tømmes på et blunk, og byfolket får en dølasang på kjøpet. Lassene av medbrakt potet, lefse og soplimer tømmes på et blunk, og byfolket får en dølasang på kjøpet. Eller til dårlig oppbygd! Den er oppvoksen i overbygd! Fora på hestbøk og kubøk! Eller til dårlig oppbygd! Ja, godt folk. Nå er dere altså samlet her for at vi skal legge av gårde på århundrets kanefart. Du, Odd Harald, hente tynna med sterkmjød. Gutt Ove hente soplimaen. Og Otto hente lefsen som ligger der inne. Kanefart. Du, Odd Harald, hente tynna med sterkmjød. Gutt Ove hente soplimaen. Lassene av medbrakt potet, lefse og soplimer tømmes på et blunk, og byfolket får en dølasang på kjøpet. Neste dag venter riksveien langs Balsfjord. Ennå er det 7 mil til byen. Dette er hovedveien inn til Tromsø. Den er ingen spøk i omskiftelig desembervær. En tur som tar nesten 3 dager. Ja, kan du tro?